Jan Paul, Statoil Hydro mistenkes for korrupsjon I forbindelse med konsulentutbetalinger I Libya på slutten av 90-tallet. Reglene som definerer smøring og korrupsjon for strenge? Det jo det vanskelig å bare si at man har underslått litt penger. Ja. Men du kan si det sånn, korrupsjonsreglene og lovgivningen sånn som nå veldig komplisert. Det man har da, det at man... jo, altså det man har. Ja, så seriøst. Ikke sant? Det du liksom, altså du har en bok, den røde bok, den liksom den der, hva heter den, har du, altså hallo, har du sett den boken? Altså unnskyld, har du sett den boken? Den liksom så tjukk. Jeg jeg jurist, ikke sant? Og jeg bare åpner boken, hallo, den har vært så utrolig tung, og jeg bare, hallo, skal jeg lese den her? Det seriøst liksom? Det kan ikke jeg gjøre. Nei, altså det, så jeg fikk moren og faren min til å lese, høyt. Altså jeg, hallo, de jo liksom... Jeg bare... De litt sånn...